med sjeks, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer og drikker stopp på meg, så jeg lener. I'm good, I've been beat, I'm a guy, I've been beat, I've been dying. Ehi, figliolo, che vuoi per Natale? Voglio un orso polare. Ma sei scemo? Allora voglio che tu la smetta con la droga. Dove cazzo è il Polo Nord?